20. november 1985, og jeg sitter sammen med Sigrid Hagen, eller Titti Hagen, og vi skal snakke om litt om det gamle Asker, og mer til. Du er så å si født her i Asker sentrum, du? Ja, jeg er født i Asker sentrum, midt i Smørøyet. Ja, og du har vokst opp her, og liksom vokst med Asker sentrum på mange måter. Ja, det må jeg jo si jeg har. For bestefar kom jo hit i slutten av 1890-tallet, ja. Og etablerte seg her. Ja da. Og siden så etablerte jo min far seg her. Ja da. For det var vel egentlig din bestefar som begynte Hovde-familien, og Hovde-familien og Hovde-familiens forretninger ble jo ganske mange etter hvert. Ja, fordi de var vel så fremsynte da, at de så mulighetene i at for eksempel Dikmark sykehus ble bygget. Ja da, Dikmark ble bygget sånn rundt 1900, i alle fall 1905, ble det åpnet noen av avdelingene der oppe. Og det er klart at det hadde jo betydning for Asker sentrum, for trafikken måtte jo gå gjennom Asker. Ja, og den måtte man jo prøve å utnytte, den som så mulighetene der. De som så mulighetene der, ja, for det var temmelig mye som skulle utnyttes der. Det skulle være tilførsler av alt mulig rart. Ja, av byggematerialer og av mat og alt som skal til en storhusholdning. Ja da, det er ganske klart. Og det så din bestefar, eller din familie da, for å si det, ja, på den måten, og kom til å bygge ut her. Og senere i 20-årene så kom Vardåsen til. Og da var det jo nye muligheter og nye arbeidsplasser. Ja da. Og det satt jo også sitt preg på bygda. Ja, det er ganske sikkert. Og du kan si at kommunikasjonen til disse stedene, det var Asker jernbanestasjon, og så var det skyss fra stasjonen opp. Ikke sant? Jo, det var det. Ja. Og det var ikke bare med mennesker, men det var også med alle mulige varer, og det er liksom en bakgrunn for det nye Asker sentrum som var i ferd med å vokse opp da. Ja, det må man absolutt kunne si. Ja da. Og denne, vi kan jo si at du som lita jente, du vokste jo opp midt i alt dette her. Og en god del av denne nybyggingen og alle disse gamle sakene, det husker du. Husker du at noen av disse byggene ble reist her? Kan du huske banken? Ja. Ble bygget? Eller så var det vel ikke så voldsom byggevirksomhet i Asker sentrum den gang. Men bestefar bygget jo den første forretningsgården i Asker. Ja. Ellers så var det jo vanlig at man benyttet seg av bolighus og begynte forretninger der. Ja da. Senere bygget jo far da Langgård. Ja. Hvor Asker bygg, ja da, ble startet. Ja da, men det er litt viktig. Du sier der at din bestefar bygde det første forretningsbygget. For da lager vi liksom kimen til at Asker sentrum blir et forretningssted, ikke ja. Sant? Og når du sier at de bygde hadde forretninger i bolighus, så sier det litt om dimensjonene. Ja. Og det nye vi liksom prøvde å peke på nå er i ferd med å sprenge noen av disse dimensjonene, ikke sant? Ja, det vil jeg absolutt si. Ja da. Fordi at det var jo mangeartet virksomhet i Hovde-familien, hvis vi kommer inn på forretningene der. Ja, altså siden det var både slakteri, pølsemakeri og kjøttforretning, og da en kolonialforretning, ja da. Som hadde jo alt fra matvarer til byggevarer. Ja da, ja da. Så da Asker bygg ble startet, så ble jo byggevarer og sånt flyttet ja. Ut av den kolonialen. Da ble det mer ren kolonial. Ja, riktig. Men så jeg sitter og tenker på en ting som falt meg inn nå, det var at du har sikkert sett at slaktedyr, de kom i levende livet, for å si det på den måten, til din... Ja, det gjorde de. Ja. Og da ble nok barna
trukket inn ja. Til huset. Ja da. For det fikk vi ikke lov å være med og oppleve. Nei da. For det var tragisk, ikke bare for, ikke bare for bøndene som kom med dem, men også for de andre som fulgte med. Ja, og hyl og skrik var det. Ja da. Både for å få dem ut av vognene og inn I slakteriet. Det var grusomt. Ja da. Ja da. Ja da. Og det klart at dette foregikk da med hest og sakte og mannestyrke, for å si det på den måten. Ja, det var det jo. Ja. Men på den andre side så måtte det jo være litt artig også som barn å vokse opp her. Jeg tenker på at Asker sentrum hadde jo da, skal vi si, bønder med melkespann og handel og alle mulige slags ting som skjedde her. Det måtte jo være nok så spennende for dere barn å kunne springe rundt her. Det var veldig fint. Det var jo fritt, og disse bøndene var jo, hadde jo veldig god tid. Ja. Når de kom med ja. Melkespannene sine. Ja. Da skulle de jo prate med hverandre og gjøre innkjøp, kanskje. Og de tok veldig hensyn til at vi var der. Ja. Og vi fikk lov å sitte på, ja da. Et stykke på veien. Ja. Men de var flinke til å si at nå må du gå av ja. Og gå rett hjem. Ja da. Det var litt morsomt det du sa med at bønnen tok seg god tid. For du vet at det, når de kom her ned, så var jo dette et slags en nyhetssentral, for å si det på den måten. Altså, her kunne de snakke med om ting som var hent. Ja. De bodde jo ganske mange av dem ensomt til. Ja, det gjorde de. Ja. Det var jo mye mer spredt bosetting her enn man liksom kan huske tilbake nesten. Ja da, og det klart at veinettet, kommunikasjonen et veldig viktig stikkord I denne sammenhengen. Ja, visst. For det var nok veier I Asker, men Asker var bakket den gangen som I dag. Ja, og det var kjærveier stort sett. Det var det. Ja. Og vinteren kunne det være vanskelig med brøyting og fremkommelighet. Å ja, så absolutt. For det var mye snø I Asker da også. Det var det, og de hadde jo bare vanlige snøplauer som ble trukket med hester, og det lå sånne svære steiner foran. Ja. Og så satt jo folk på da for å tynge litt på plogen. Ja, likevel så blir det jo stående igjen en sånn en aksel eller en sånn en svær sak I veien ja, som var vanskelig å komme ta seg frem I på vårparten blant annet. Men det var jo et veldig koselig miljø da med hestemøkk I veien og fugler som kom I flokker og satt seg og spiste på dette her. Det, ja. Det var... Men også det at dere som barn kunne ferdes fritt. For det var jo tross alt lite farlig, for å si det på den måten. Det var det. Jeg mener at det var ikke noen biler, det var lite som dere skulle passe dere for. Altså, dere fløy ikke veien for hester og kjøretøy, det ikke det. Men jeg mener at dere kunne jo ferdes nok så fritt overalt. Vi gjorde det. Og det er jo en veldig stor forskjell på det og barn I dag. Å ja, man var jo privilegiert den som fikk vokse opp I den tiden, på mange måter I hvert fall. Ja da, ja da. Og sommerstid, da badet dere... Da badet vi I Kulpen. Ja. Vi fra Asker sentrum og pikene da, vi badet på denne siden av elven, og, altså på stasjonssiden, ja. Og de andre guttene badet på Hagaløkka siden. Ja, altså vi kan godt si at egentlig så var jo ikke den Kulpen større enn at de kunne se på hverandre. Å nei, vi var jo sammen I vannet, det var ikke det, men de klettet av seg på sin side, og vi på vår side, og vi hadde jo med oss mat og saft. Ja. Og var der jo hele dagen. Ja da. Og jentene hadde vel litt badebukse. Vi hadde litt badebukse, men guttene var nakne. De gikk bare og holdt seg. Ja, det gjorde de. Ja. Og det var ingen som tok noe skade av det. Og langt ifra, det var jo naturlig dette her. Ja. Ikke lo de av det heller. Å nei. Nei da. Det var bare helt naturlig. Ja. Vi levet jo mer I pakt med naturen I det hele tatt, så det jo... Det var nesten fantastisk å tenke på at barn på den måten fikk lov til å bade fritt. Ja, visst, men det var jo bare så naturlig. Ja da. Allting var så mye mer naturlig. Ja da, ja da. Nå var det mye ballspill og mye idrett og sånt nå. Deltok du noe I det? Nei. Nei. Gjorde jeg ikke. Men du har vel kanskje hørt seg eller sett at det var fotballkamp på døden? Det har jeg jo hørt om, men jeg kan ikke huske noe om det. For da lekte vel jeg med dukker I ja. Dukkestuen min, tenker jeg. Ja, men du var av de som hadde dukkestue, du. Ja, fordi at far kjøpte jo denne tomten som jeg bor på nå, da.
fem mål, og han bygget en dukkestue, ja. Sånn at dette skulle bli en lekeplass for barna I sentrum. Ja. Og det ble det. Ja. Men jeg tror nok I perioder at det stort sett var små piker som lekte her, og det var vel I perioder mens gutta sparket fotball. Ja vel. Ellers så lekte vi jo begge kjønn her oppe. Ja. Gjemsel og lite ja. Vink og alt ja. Noe var. Ja. Så vi, alle barna I Asker sentrum, må jeg si, vel var som en stor familie. Mm. Som en stor søskenflokk, kan man ja. Si. Ja da. Ja da. Og når det blir bygd dukkestue her på denne tomta, som en nesten sagt alt deres ypperlig boligtomt, ja. Så kom det jo av det at, vel, man hadde ikke så veldig mye kontanter og bygging og sånt, og det gikk over tid den gangen. Ja, fordi at først hadde far spart penger til tomt, så sparte han videre, så ja. Fikk han penger til å plante, beplante tomten med ja. 110 frukttrær, som ja. Skulle gi frukt til Dikemark og Vardåsen. Ja vel. Så bygget han grunnmur. Ja. For så helt til slutt da å bygge hus, og det ble ikke før I 1930. Nei, da, det tok sin tid. Det tok sin tid, men da ventet man jo gjerne til man hadde pengene da. Ja da, fordi at når du sier han hadde pengene, så jo det et veldig viktig poeng. Man kunne nok låne penger, men man var veldig redd for lån å, ja. Den gangen. Det var lån, det var farlige saker. Det var farlige saker, ja. Ja da, ja da. Nå kan man kanskje si at det du og dine søsken og andre med hadde litt bedre råd enn folk flest. Merket du som barn eller som ungdom noe til det, liksom? Jeg merket ikke på annen måte enn at jeg ofte fikk det slengt efter meg at jeg ingen sak å være deg som datter til Askers rikeste mann. Nei. Men jeg merket jo ikke noe til det på noen annen måte enn det folk sa. Nei da. I hvert fall ikke bevisst. Vi hadde det veldig trygt og godt, men vi fikk ikke noe mer liksom enn barn flest. Nei, hverken av ting eller sånn klær eller vi fikk det vi trengte. Ja. Nei, det var mer nøkternt. Ja, dere ble ikke noe utskilt ifra miljøet. Nei, det tror jeg ikke vi gjorde. Nei, ja. Og det klart at når du fikk sånne bemerkninger slengt etter deg, så jo dette en misunnelse, det hører jo til det lille miljøet, det hører jo I dag også. Ja, visst. Ja da, det vokser mennesker. Det var vel kanskje ikke så mye bevisst den gang, men det var nok. Neida. Men du gikk I alle fall på danseskole. Det gjorde jeg. For jeg var 4 år. Ja. På Vennskapen. Ja. Ja da, det danset vel andre steder også, men Vennskapen var jo et fint sted å danse på. Ja da, det var det. Og det var jo det som var mest brukt, selv om også Asker Hotel ble leiet. Ja. Fra senere så det vekslet litt men du vet, vennskapen var jo ganske opptatt for det var jo der alle tingene skjedde med basarer og veldedighetstiltak I ja, det hele tatt det var jo på mange måter nesten det eneste lokale dere hadde ja. Noen religiøse lokaler for å si det slik altså, ja, Fretøen hadde vi jo ja, men jeg mener at andre. Men det var der tingene kunne skje for alle og enhver ja, og der var det plass og Når det foregikk noe på vennskapen, så var jo hele bygda der I tur og orden. Ja, ja da, ja da. Og kan du huske hva dere danset? Vi danset I hvert fall fingerpolka, ja, vel. Da jeg var 4 år. Senere ble det vel litt annet som... Hvorfor husker du den fingerpolka så godt da? Jeg husker at det var en liten gutt, sønn av ingeniør Asker, som ja. Het Knut, som jeg synes var fantastisk pen. Ja, Og vi to, vi danset fingerpolka, og ja. Det synes jeg var så utrolig fantastisk at jeg fikk danse med han, ja. At jeg glemmer ikke den fingerpolkaen altså. Nei vel, nei da. Tror, og det ja. Er vel sånn som barn synes veldig moro. Ja, men dere hadde ikke noen opptredener ellers, altså som dansegruppe eller sånt nå? Nei, det kom senere. Ja. Det var... Jeg tror nok at de fleste som gikk der var vel fordi at de skulle treffe andre barn, for det var jo mange som bodde isolert, ja. Og fordi man skulle lære å opptre sammen med andre mennesker. Mm, ja da. Neida, så... Det var litt oppdragende, ja. Fra, tror jeg. Og så hadde dere levende musikk. Ja, det var piano det. Ja, ja da. Da satt en eller annen og spilte for oss. Ja da, det var jo høytidlig bare det.
Ja da. Men det var jo avslutningsball, og det skal man ikke glemme. Nei. Det synes jo vi var fantastisk. Ja. For vi fikk både brus og bløtkake. Ja, og da kunne det også være litt dresset og staset opp. Da var vi stivpyntet. Ja. Ja, det var vi. Med ballkjoler og, ja. Og trippet bortover. Og, ja da. Ja da. Og min mor sydde, da vi, det var jo vi fire eldste jeg kan huske da, vi ja. Fikk fire like kjoler. Jaha. Det gjorde vi. Ja da. Da hadde dere staset både hår og... Og ja da, ja, da. Det hadde vi. Jo, det rart med sånne barndomsopplevelser, de sitter godt. Ja, de gjør det, sånne ja, enkelte episoder i hvert fall. Ja da, men det var koselig også. Og ja, visst var det det. Det ja, var jo sånn som man så frem til, for det var jo en gang i året det var ja, da. Så flott som ja, det der. Ja, og så var det vel kanskje også sånn, man har i alle fall sånn i erindringen, i alle fall følelsen av at det, det ikke var så veldig mye prestasjonsangst, altså man Nei. Danset dette her, ikke sant? Man jo, det var lek! Ja, men det var ikke så farlig om man gjorde en eller annen liten feil. Nei, gjorde ingenting det. Nei da. Det gjorde ikke det. Og, men det man syntes var veldig nøye, det var at man, at når man skulle engasjere for eksempel, så skulle jo guttene bukke pent, og piken skulle reise seg opp og neie, og vi lærte jo en del sånne ting som vi har hatt nytte hele livet, egentlig. Ja, for det falt Det ble naturlig etter hvert. Mm-hmm. Adferdsmønster, ja. Ja. Lærte i alle fall et høflig adferdsmønster. Ja. Ja. Det er ikke så lite bare det. Nei, det er det ikke. Neida. Neida. Men du drev litt med gymnastikk også? Jeg var med Asker Turnforening. Ja. Det var jeg. Ja. Men ellers så, vi som bodde her i Asker sentrum, vi så jo herregruppen Asker Turnforening. Ja. Turnt, og de turnt ute mm-hmm. på vennskapen ja. Sommerhalvåret. Og da hadde de jo turnstang, er ikke det det heter? Ja, da, ja. Ja. Og sånne apparater ute, og ja. Dette så vi på og syntes var moro. Og det vi gjorde var jo å prøve å gjøre maken. Ja, vel. Og det greide vi, for vi stjal sånne stenger ned i Askebygd, ja. Og satt opp mellom trær, ja. Og så turnte vi der. Ja. Og dessuten så lærte vi da å stå på hendene og slå hjul, og vi var veldig opptatt av det. Ja. Kan huske at vi gikk på skolen, ja vel. Og at vi pikene i frikvarterene nemlig, ja, ja. Så vi på hendene. Ja. Men vi hadde jo kjoler, ja. Og så hadde vi buks i samme sort den gangen som ja. Jo ble sydd. Ja. Og så brettet vi skjørtene opp i buksekanten, ja vel. Og så sto vi på hendene i frikvarterene. Ja. Det var helt utrolig som det er. Ja. Det er jo ganske utrolig. Ja, det er jo da, men på en annen side så er det jo veldig fint dette her at man fikk den kroppslige utfoldelsen. Altså at man liksom begynte å ha glede av og, Ja, også at det var gjennom lek og at det var helt frivillig. Ja da. Jo da. Nei. Det var fine tider ja, for barn. Ja da, det er så. Din mor, hun opptrådte som med sang. Ja. På mange forskjellige steder. Ja, de forskjellige foreninger som skulle ha underholdning, de spurte om mor ville synge. Ja. Og dessuten var hun med i Asker kirkekor, og var solist der. Mm-hmm. Så hun sang jo i gudstjenester og begravelser og brylluper, foruten alle disse tilstelningene som da var. Ja. Og det var ikke alltid like moro. Nei. Nei da, fordi at det var kanskje litt sånn, skal vi si, litt på kant av hva folk i miljøet kunne gjøre. Ja. Og så var det det at den typen sanger som hun sang, det var jo i hvert fall ikke noe som barn forsto noe av eller satt pris på. Nei. Det er helt sikkert. Og da ble jo vi ertet. Ja, du kan huske at de fleipet med deg for det og der. Og sa det, og nå skal mora de synge, så nå går vi ut dere. Ja. Og det gjorde de nok også. Ja. Og det synes jeg var leit. Ja, men det var jo sett ifra din mors side, eller sett også ifra samfunnets side, så var det jo litt av en ja, ytelse, for å si det på den måten. Hun kunne jo ikke bare sette seg til å synge, hun måtte jo holde dette ved like, for eksempel. Ja, hun gikk jo og tok undervisning i alle de år jeg kan huske. Og det tror jeg kanskje gjorde sitt til, at hun maktet så mye som hun gjorde med å ha 5 barn og stort stell. For den gangen var det jo vanlig at alle som var ansatt i ens forretning, for eksempel, de bodde jo på stedet og hadde full kost ja. Ved siden av, logi da. Ja, så husholdningen kunne være ganske dryge.
var 15 mennesker I det daglige vi I veldig, veldig mange år. Ja. Og alt skulle inn I mors hod, ikke sant? Var hun som hadde ansvaret. Ja da. Foruten at hun drev Asker Industri da. Ja, fordi at der hadde dere, da hadde, skal vi si, kvinnene I Hovde-familien da, de hadde jo sin egen butikk, for å si det ja, på den måten. Ja, det helt sikkert. Altså det som heter Garnstua I dag. Ja, det var jo Asker Industri den gangen. Ja. Og der var jo hun, sjefen, og hadde ansvaret for innkjøp og det hele. Ja. For ut at de da, mens de var I forretningen og det var stille tid, så sydde de jo opp forkler og forskjellige ting som man da kunne selge ferdig. Ja. For man utnyttet jo tiden maksimalt. Ja. Nå ga det vel dere, deg som jente, skal vi si det sånn, også litt større muligheter. Altså det var vel lettere å komme inn I mors butikk enn å bare komme inn I fars. Fars fikk vi overhovedet ikke lov å gå inn I, for der hadde vi ikke noe å gjøre. Men mor skulle alltid for oss barna være tilgjengelig. Og det var hun. Ja. Jeg kan aldri huske at mor var så opptatt at hun ikke hadde tid for oss barna. Nei, så dere kunne smette bak disken for å Der kunne vi det. Ja. Og vi kunne sitte stille og se hun kjøpte inn varer. Jaha. Og fikk prøver av noen snille reisende som hadde noen til overs. Ja da. Og det sånn som man husker. Ja da. Ja da. Nei, det kunne jo kanskje være litt spennende også. I alle fall når du begynte å bli så stor at du ble litt nysgjerrig for å si det slik, så kunne det jo være artig å se på at folk prøvet noe, og så hva de snakket om, og hva som passet. Det var sikkert også en del av det hele. Men det som jeg tror I hvert fall opptok meg veldig mye, var å få dukkelapper. Ja vel. Jeg var nå veldig glad I å leke med dukker. Ja. Ja. Og da å få mange pene stoffer og dukkelapper var nok stas. Ja, ja. Ja, men på en annen side så synes jeg det liksom litt artig det du forteller her, fordi at det sier jo litt om at dersom... Ja, kvinnene hadde litt bein I nesa, for å si det sånn, så, og hadde noen muligheter, så var gasen noen muligheter for kvinner den gangen også. Det gjorde så absolutt. Ja. Ja da. Og da, når man fikk muligheter den gangen, så gikk man jo 100% inn for det. Ja. Husker du andre, skal vi si, klesvarebutikker, for å bruke et stort ord? Ja, da var det Asker Manufaktur, som det var søstrene Stadium, Anne og Maren Stadium. Og så var det jo fru Fustal, Bøsjeni Fustal, som hadde også en manufakturforretning, men jeg tror hun også drev med litt mer enn de andre forretningene, for hun hadde skotøy, og så tror hun hadde en del arbeidstøy for mannfolk. Ja. Ja. Så vidt jeg kan huske. Ja. Nei, fordi at det som disse butikkene kunne omsette, det var vel da, kvinneklær I bluser og skjørt og kjoler og den slags? Det tror jeg ikke man omsatte enda så tidlig, fordi at man folk kjøpte jo stoffer ja. Og sydde selv, eller at man hadde en sypike ja. Som sydde for seg. Ja. Men jeg tror ikke det var noe færre konfeksjon av noen art. Nei, det kunne kanskje være en del arbeidsklær. Men, det var arbeidsklær som kunne være noe ferdig. Men dresser og kapper? Nei. Nei, det var det ikke marked for her I Nei, det var ikke hverken penger eller marked for det. Nei. Det var hverken bruk eller andre ting for det der. Nei, det var det nok ikke. Det hører senere tider til, ja. Ja. Ja da. Neida, det er jo nok så mange forklaringer av alt på dette her. Men I grunnen så var det jo både I hjemmen og rundt omkring I Asker sentrum der mange håndverkere. Altså mange, mye geskjefter og den slags. Altså sydamen har vi nevnt for eksempel. Ja, så hadde vi jo, I hvert fall som jeg kan huske, to smeder. Ja. Vi hadde jo smed Hansen, ja. Og så hadde vi smed Andersen. Ja vel. Og der var jo bønnen, og der foregikk jo alltid noe. Ja da. Og det var jo spennende ja. Å følge med. Der var det jo dyr, og der var det mennesker, og der... Ja da. Ja, der foregikk det ting. Ja, fordi at... den tid, eller I mellomkrigstiden, så kan man jo si at det ble kjøpt forholdsvis lite ferdig. Man brukte sine ting, kjøpte deler og bøtet på og alt det der, og det skulle det fingerferdighet og sånn, skal vi si, den slags teknikk til. Ja, visst. Ja da. Dessuten var det blikkenslager, kan jeg huske, og han gjorde jo, reparerte jo mange ting. Ja. Kaffekjeler og... Ja.
Ja da. Litt av hvert. Det var litt av hvert som hendte. Ja, det ganske klart. Det var sånn virksomhet. Men hvis vi tenker på skolegangen din, så gikk du på mange forskjellige skoler, for å si det slik, på grunn av å få fulle klasser. Du begynte vel egentlig på Drengsrud, og så ble du flyttet over til Jansløkka. Og så trivdes jeg ikke der, for der var jo ikke noen av mine lekekamerater. Så jeg flyttet da tilbake igjen til Drengsrud når det ble en ledig plass der. Ja. Men så ble det for fullt igjen, og så ville de flytte meg tilbake til Jansløkka. Ja. Men da protesterte mine foreldre og sa at nå er det nok ja. Med flytting. Så nå får du gå på Mindes skole til du er ferdig. Ja. Og det gjorde jeg. Ja, ja da. Ja, og det var jo der et, skal vi si, et rolig og satt miljø, for å si det sånn. Det var det det var. Og der kunne man jo gå da fra, det var vel annen klasse jeg begynte der, og da kunne man jo gå helt uten middelskolen ja. På ett sted. Ja da. Og det var jo veldig fordelaktig. Ja. Nei, det er jo liksom litt artig å tenke dette, på dette her, at barn her i Frasker sentrum, de kunne liksom bli puttet på det ene og på det andre sted. Ja. Ja da. Fordi at det ville jo vært rimelig om skolen for eksempel hadde ligget nærere Asker sentrum, det hadde jo vært mye kortere vei da for ganske mange enn når de ligger såpass langt i utkanten som de fremdeles ligger. Nå var det ikke noe galt i det, men det er jo liksom litt artig å tenke på det. Ja, visst er det det, men du vet, de skulle dekke veldig mange steder i bygda. Jeg tenker på Drengsrud, som da vi hadde jo, det var jo skolebarn helt overfra Sol i går. Ja da. Fra den kanten ja. Og der var jo nesten ikke veier. Ble ikke oppkjørt om vinteren. Neida. Og Jansløkken kan du tenke deg hadde jo Valstad og helt ned til langt nedover den veien ja, og Sem ja. Og Bakkegårder og fra den kanten så. Ja, helt opp til Rustad ja. Ja, så du vet at Neida. Det var jo glisgrønt på ja, mange måter, må man si. Og da skulle de jo dekke. Sånn at jeg som bodde i Smørøyet, var det jo naturlig at man kunne flytte på. Ja, ja da. Ja, ja. Jo da. Nei, det er mye rart å si om det, vi skal ikke hefte oss så veldig mye med det, men jeg tror vi kan kanskje også si at dette Asker sentrum som vi nå har snakket om, og som vi skjønner, er i tilblivingsfasen, av de eller vi ser konturen av det som skulle bli Asker sentrum, og det begynte å bli etter hvert en god del trafikk her. Det måtte jo være litt, skal vi si, behov for et sted hvor folk kunne stoppe og ta en kopp kaffe, for de kom jo ikke sånn helt presis til toget, de måtte vente litt på toget, enten de skulle det ene eller andre, og de ventet på passasjerer som kom der med, og så videre. Så det var jo greit å ha et sted å ta inn, det måtte jo være noen kaféer og... Det var jo kafé midt nede i Asker sentrum, det var jo Lina Eriksen med elektrisk piano, saker og ting, og så hadde vi jo Asker Hotel. Ja. Det er i hvert fall de to stedene jeg kan huske i den tidligste tiden. Senere kom jo det som ble kalt T-salongen til, men det var jo i de senere år. Ja. Ja da, for det ble jo etter hvert som dette sentrum liksom tar form, så var det er behov for å ha et sted å ta inn. Det er klart, og det ja. Var det jo altså. Ja da. Nå er det vel slik at hvis vi tenker på, vi var inne om at jeg hadde en betydelig tjenerskap, nei, stab, ja. Hvis vi tenker på et sånt som Asker bygg, så var det jo nok så mange som arbeidet der på ganske mange måter. Det var jo stort, veldig stort for sin tid dette her. Ja, og der ble jo Ole Sagheim ansatt som disponent. Han hadde jo da vært i fars kolonial eller forretning ja. Der nede. Og han ansatt jo da flere folk, og det var blant annet en raring som vi bare kalte for Svensen. Ja. Og så var det en som het Karl Hol. Ja. Og så var det Knut Kristiansen. Mm. For uten at det var jo en del sjåfører der som kjørte med delvis egne lastebiler og Askerbyggsbiler. Ja da. Jeg husker ikke jeg navnene på de fra den første tiden, men... Men du husker Svensen? Jeg husker i hvert fall Svensen, for ja. Han var helt...
spesiell. Han var en original, og han var en festlig fyr. Ja. Sa mye rart. Ja. Og gjorde mye rart. Ja da. Men ikke ondskapsfull eller på noen måte. Men han var veldig morsom. Nei da, du vet at vi ennå I en tid hvor folk har, skal vi si, anledning til eller tar seg tid til å snakke med hverandre. Ja, det var akkurat det. Ja da, og da kommer jo det litt humoristiske og behovet for kontakten frem. Og på så stort sted som I Asker Bygg så var det vel en god del med sånne originaler. Og Sven, det kom blant annet noen fremmede engelskmenn eller tyskere til Svensen en gang. Ja, det vil si at disse originalene, kan du si, de hadde møtested nede på Asker, og det kalte de for hjørnet, og det var på trappen av Asker Manufaktur, egentlig, og utenfor der. Ja. For der ferdes jo en del mennesker, og en dag kom det altså en bil, tror jeg, med utlendinger, og så vinket de på noen, og Svensen var rask bort til bilen, og da spurte de antageligvis om veien til et eller annet. Ja. Og Svensen kunne jo ikke noe språk utenom norsk, så Nei. Han bare sa hoppel opp Stikkenstein, toppen av Ånnerud Bakeri, og han og vinket og smilte og var fornøyd, og de var akkurat like langt. Det var jo en del sånne episoder. Ja da, ja da. Men det klart at det, vi kan gjerne si at det selv om livet begynte å pulsere litt raskere, så var det likevel ikke fortere enn at man hadde sansen for dette å møtes. Nei, det helt sikkert, og det å møtes på hjørnet, det var det man så frem til efter arbeidstid, altså. Ja da, ja da. Ja da, fordi man hadde ikke så veldig mye annet å ta seg til, for å si det slik. Nei. Nei da. Nå var det jo noen lokaler, husker du noe ifra det som du kan kalle for folkeliv I fest, altså... vi hadde jo 17. mai og 1. mai og allting sånt nå. Men sånn til fest hvor folk kunne liksom slippe seg løs, hvor de var litt mer fri av hjemmets vegger, for å si det enkelt. Da hadde vi jo vennskapen som da hadde sine årlige fester, og hvor de fleste av eldre og yngre var samlet. Og på en av de festene kan jeg jo huske at det ble meg fortalt at Bjørn Mortensen kom ridende inn I dansesalen. Hvordan han kom ut igjen, tror jeg ikke si. Det jo nok så drastisk, men ja, det får man si. Det er god. Han kom seg vel ut, og han hadde håpet at hesten I alle fall ikke hadde så skarpe skor. Ja, vi får jo håpe det. Neida, men vennskapen, det var jo et flott lokale. Ja, jeg vil si at de Asker kvinnene som fikk etablert dette her, de har gjort en velgjerning for bygda. Ja, det helt sikkert. Ja. Nå den jo blitt kommunal. Ja. Ja. Men det kunne vel kanskje være sånn dansemoro og dansetreff på forskjellige steder, altså skiforeninger og andre hadde behov for å arrangere et eller annet for å få inn penger. Da kunne det vel være noe moro. Det klart, det var både på vennskapen, og så var det noe som Holmen og Landøns Vell, vi kalte det bare Vell, jeg vet ikke noe annet, det var et hus nede på Valstad, hvor det også ble arrangert fester, ja. Foruten at det var om sommeren, var det på fotballplassen på Asker, ja. Og at det var oppe ved Semsvannet, ja. Dansegulv, mm. hvor man... Ja da, arrangerte. Det for om sommerstid, hvis vi kommer litt inn på det, så kunne det jo være ganske mange folk her, for det var jo, skal vi si, tilreisende byfolk, Oslofolk gjerne, som leide seg inn på gårdene rundt omkring, og det kunne jo være ganske mange folk I Asker om sommerstid. Det var det, og disse foreningene som trengte penger benyttet seg selvfølgelig av den muligheten. Ja. Sånn at de arrangerte da dansefester med litt av hvert annet ved siden av med sånn utlodninger og litt... Og moro. Av et eller annet slag. Ja. Fordi det klart at disse Oslofolkene, de kom her rett og slett fordi de hadde penger, de hadde muligheter for å komme ut av byen. Ja, og de ville jo gjerne bo på landet, og der fikk de jo egg og melk og det de trengte av sånne ting på gården. Ja da. Og det ble lagt veldig, veldig til rette ja, for de fleste, tror jeg, ja, som kom igjen år efter år. Mm-hmm. Noen kjøpte seg jo hus her og etablerte seg nesten ja. For godt. Ja da.
Og dette utviklet seg jo videre. Du kan si at da badingen begynte, så flyttet jo nedover mot sjøen. Og ja, da. Man tømmer det overrasker. Ja. Nedover mot sjøen. Ja, det si helt riktig. Ja. Det her jo, kan jeg jo også huske, at ja, det blir masse sommergjester som ja, kjøpte seg steder ja, nedover der. Ja da. Nei da, fordi at da begynner jo den stor båttrafikk, men de vi snakker om her, det var altså med jernbanen, eller at det ja, hadde begynt å komme noen biler, men først og fremst med jernbanen. Det er helt sikkert, og ja, da kom bønnen og hentet på stasjonen. Ja da. Og da var jo ganske artig det bare å bli hentet i en sånn en karjol eller en trille, eller hva de kjørte med. Ja, ja da. Jeg satt nok mye på trappen og ja, så på dette her, butikktrappen. Ja. Men i vennskapen der drev de litt kino også. Ja, det var nok på søndager. Barneforestilling først, og så var det voksenforestilling etterpå. Ja. Men jeg var ikke på så mange av de. Nei. Jeg så Sonny Boy, og den synes jeg var så trist at jeg bare løp hjem og hadde ikke lyst på kino på mange år. Nei. Dessuten fikk vi ikke lov av far, for nei, det ble så dyrt. Ja. Ja da. Ja da. Nei, for at selv om dere hadde litt større muligheter enn folk flest, så skulle det ikke være noe som stakk seg ut. Å nei, hvis vi stakk oss ut, så var det i hvert fall på den motsatte måten. Ja. At vi ikke fikk lov til så veldig mye ja, som mange andre fikk. Men dere hadde noe i den tiden vi snakker om nå, som vi i vår mer opprevende, oppjagede tid ikke har. Dere hadde selskapelighet, for å si det slik. Dere dyrket mer den selskapelige omgang. Ja, det er helt sikkert. For det første så hadde man jo alle disse enslige menneskene som man tok hånd om den gangen. Ja. Det var jo helt naturlig mm-hmm, at de ved høytider og søndager ikke skulle sitte alene. Men, så det var alltid noen fremmede hos oss. Dessuten så dyrket man familien som bodde lenger unna på en annen måte enn man gjør i dag. Ja. Ja da. Man var mye mer sammen. Ja. Enda så vanskelig som det var med veier og avstander. Så, ja, sånne familiesammenkomster var vel i alle fall vanlig til, skal vi si, de store høytider i året. Hvis du tenker på jul og påske og pinse og kanskje andre fødselsdagssammenkomster og brylluper og hva det måtte være. Ja, det er jo klart at da var jo hele slekta nærmest ja, til stede. Ja da. For vi hadde jo plass også, så vi hadde jo mulighet til det. Ja da. Kan du huske hva dere barn drev med på sånne... Da var det jo stivpønta, for å si det pent. Ja, men vi lekte jo. Var det på sommeren, så er det klart at vi lekte leker, en del leker ute og hoppet paradis og kastet ball og sånne ting. Men innendørs så ble det til at vi spilte spill og spilte kort, og vi var nok hele tiden litt i bakgrunnen ja, av der de voksne var. Ja, skulle ikke gå i veien for de voksne på noen nei, måte. Det, nei, det var bare slik. Men dere ble ikke, grunn ikke rettesatt noe heller, fordi at det hørte mye til at det kunne liksom ikke skje. Nei, jeg kan ikke huske at vi ble det. Det var helt naturlig at vi skulle være med, men vi skulle ta hensyn. Ja. Som de også gjorde på sin måte, og for ja, oss. Nei, men de voksne på sin side heller kunne ikke sitte og, skal vi si det banalt, de kunne ikke sitte og kjefte på barna sine i en sånn situasjon. Nei da, det gjorde man bare ikke. Nei da. Var ikke da man oppdro? Nei, det er riktig. Neida. Men nå har jo du vært veldig opptatt av dette med oppdragelse, og du skaffet deg utdannelse. Blant annet så kom du utenfor landet og skaffet deg din min spesialutdannelse, kan du si. Ja, ja. Jeg gjorde jo det, og det kom vel at jeg alltid har vært så veldig glad i barn, og at jeg hele tiden visste at mitt arbeidet i fremtiden, det skulle være med barn. Ja. Så jeg tok den utdannelsen jeg kunne få her hjemme på det feltet jeg hadde valgt, og da var det altså først som spedbarnpleierske, senere på barnevernsakademiet, og efterpå ble det da en videre utdannelse i arbeidet med syke barn på sykehus. Ja, ja da. Nei, fordi at den utdannelsen din, den er jo... Ja, i dag er det kanskje ikke å legge til det, er den ikke så spesiell, men for din tid så var den ganske spesiell. Den var nok helt spesiell, for det var ingen som skjønte hva jeg drev med. Nei.
Og du kan si at det her i bygda, for å si det sånn, ja. Var det vel ikke så mange utenom deg som hadde spesialutdannelse i barnestell, for å si det stort? Nei, i hvert fall ikke det med barnevernsakademiet. Der tok de også inn bare 10 elever annet hvert år. Ja. Så, og det var jo fra hele landet. Ja. Og her i Asker var det jo ikke noe behov enda en gang for noe barnehage. Og man hadde vel hørt om det, men det var jo ikke den utdannelsen man valgte heller. For nei, da, måtte jo velge nei, da, for at noe som... Når du sier at det ikke var noe behov for det av barnehage, så må vi kanskje legge til at den gangen så var jo mødrene hjemme. Ja. For å si det slik. Og det var du vet at barna vokste opp i et mye tryggere miljø. Ja da, det er klart. Og man hadde muligheter til å bruke fantasien sin og ja. Behøvde ikke så mye stimuli utenfra. Neida. Det er litt interessant dette her at du har i grunn opplevd, skal vi si, 3 generasjoners oppvekst her, du. Din egen, ja. Dine barns og dine barnebarns. Ja. Og det er jo ganske fantastisk. Ja, det er egentlig fantastisk, vet du. Og vi har vel kunnet litt å snakke i timesvis om dette her. Men la oss forenkle det ned til å spørre at hvis vi sammenligner da din egen oppvekst med dine barnebarns, så er det jo klart at dine barnebarn har det mye friere på mange måter. Men hvis du skulle si noe om den barneoppveksten, så ville jeg jo si at vi var jo privilegierte. Ja, vi var det. Hvorfor det? Fordi vi hadde, det var så trygt i miljøet omkring oss. Det var jo ikke den trafikken, og så var det ikke det maset om klær og ting som det er blitt efterhvert. Og den friheten som barna i dag har, den synes jo egentlig ikke jeg er av det gode, ja, da, fordi at... det går i grunn på andre ting som... Det blir en tingverden av det. Ja, det gjør det. Ja. Og det at man får ting nesten før man ønsker seg det, det gir jo ikke noe glede, noe varig glede egentlig. Og jeg vet ikke om det er noe vits i å ta det med i denne samtalen, men jeg kan huske at jeg har holdt veldig igjen for det første av økonomiske grunner, ja. Men ikke bare det, også fordi at mitt syn på dette med å få all verdens ting ikke gir noe varig glede. Neida. Jeg kan huske at en av mine sønner han ønsket seg så veldig boblejakk, ja. For da hadde jo alle på skolen hadde boblejakker, men han hadde ikke. Nei. Og det var et veldig, veldig ønske, og han fikk denne boblejakken da. Til slutt, og så satt han seg på kjøkkentrappen og holdt rundt den, og så sa han, tenk på det, mor, at jeg eier en boblejakke. Ja. Ja da. Vel, det er en annen gruppe folk her, siden vi er inne på å snakke om det som er litt særegent, som du har sett en del til, og det er kunstnere i Asker sentrum. For de har det vært ganske mange av i din tid, for å si det på den måten. Ja, det har det. Og jeg kan jo huske for eksempel Johan Boyer. Ja. Og Ebbel, ja. Forfatteren. Ja. Og så ikke minst Bernhard Hosa. Preussen. Ja. Sindalsen. Og fru Sindalsen, ja vel. Bør jo huskes, for ja. Hun var helt spesiell. Ja, hvorledes? Kunstnerne den gangen tjente jo ikke så mye. Nei. Det var veldig vanskelig å greie seg, men hun var drivende kvinnemenneske. Så hun var vel kjent av de fleste Asker. Ja. Med sine sponkurver, fulle av egg, ja, dro til byen i hvert fall et par ganger i uken, om ikke det var oftere. Jaha. Med forskjellige ting som hun skulle få penger for. Så var hun stor og tykk og dum for å gå. Og jeg vil ikke snakke om å komme opp på toget med alle kurvene. Nei. Så hun satt i sving sine, hun så i nærheten. Og måtte ha hjelp da både på og av toget. Ja. Og hun var helt spesiell og et rikt og festlig menneske egentlig. Ja.
Og hun slet nok til livets opphold for de to. Ja. For det var ikke stort man fikk for malerier den Neida. Tiden. Folk hadde ikke råd til å kjøpe dem en gang. Nei da, det hadde de ikke. Så det klart at, at dette å være kunstner, det, altså hvis du skulle leve av din drift på den måten, ja. For å si det, på, si det slik, ja. Så kostet det noe. Ja da, men hun var veldig dyktig, ja. Og hun drev med gjess og høner og hva det nå var alt sammen. Ja. Og solgte. Det var disse kunstnerne som, skal vi si, de måtte jo inn til Asker sentrum her for å kjøpe og handle, for å si det slik, gjøre sine ærender de også. Ja da. Og noen av dem var nok absolutt litt spesielle med hensyn til klesdrakt og så videre. Men de menget seg med folket. Så de hilste på liksom å snakke? Ja da, det gjorde de. I hvert fall de jeg kan huske. Ja. Så, de ble liksom askebøring på den måten, så de deltok i det som foregikk rundt omkring her? Ja, det vil jeg tro. Ja. Selv om jeg ikke kan huske akkurat at de deltok i så mye av det som skjedde rundt omkring her, men i hvert fall så snakket de med folk når de var i sentrum. Ja da, nei, de deltok jo, for de var jo en masse med foreninger og møter, ja, ja. Det var det jo. Og møter og sånne ting den gangen, ikke sant? Jo da. Som der var de nok, absolutt. Det vil jeg tro. Absolutt mye, ja da. Og noen av dem har jo hatt litt nærere kontakt med også. Ja, Borghild Ruud for eksempel. Ja. Som jeg gikk og prøvet å lære å tegne og male litt hos. Mm. Og Nils Johan Ruud har jeg jo hatt med, ikke direkte omgang med, men det er jo en mann som jeg har snakket med når jeg har truffet ham, fordi jeg kjenner ham fra jeg var barn. Og han bor jo her i Asker, har jo slått seg til her for godt. Ja da. Ja da. Men det var jo flere som av kunstnere her jeg tenker på, sånn som Torsteinsson. Han hadde jo en datter på min alder, blant annet. Mm. Gift med en fransk dame, så vidt jeg husker. Ja. Og det synes jeg var veldig spennende menneske, for han var litt spesiell, synes jeg. Ja. Var preg av å ha bodd ute. Ja, hadde liksom den store verden over seg. Jeg vil si det. Ja. Og barna han snakket flere språk, og ja. Det var også imponerende. Ja, det var jo også det. Ja, det var det. Ja da. Så hans yngste datter er jo gift med en Asker. Ja. Gutt. Ja. Nei da, fordi at det du sier her, det betyr jo i praksis at dette miljøet